God morgen, førsteklassinga, og velkommen til hjemmeskole fra hjemmekontoret mitt. Jeg håper det står bra til med dere i dag, alle sammen. Og så gjør vi at det er fredag i dag, så skal vi ha fredagsforsøk. I dag er det fredag, og da må vi ha fredagsforsøk. Her i dagene er det mye snakk om virus, og det finnes mange forskjellige virus. Koronaviruset er kanskje det aller mest kjente nå. Men hva er egentlig et virus? Det er litt vanskelig å forklare, men det er et bittelite organisme eller et bittelite vesen da. Viruset kan for eksempel være på hendene våre. Om det finner et sår, så kan det hoppe inn i kroppen vår. Her kommer en liten video da om virus. De er bitte, bitte små, og i en dråpe med kroppsvæske, spytt eller diaré, kan det være millioner av virus. Men for å bli syk kan det holde at bare en liten rakker klarer å trenge seg inn i kroppen. Et virus kan ikke leve og formere seg av seg selv, så det er avhengig av å kapre en av cellene dine, stikke hull på dem og sprøyte inn oppskriften på ny virus. Se der ja, den stakkars cella er nå blitt en virusfabrikk. Noen blir så stappet med virus at de sprekker. Og da er en hel skokk nylaget virus klare til å kapre nye celler. Kroppen merker etter hvert at den blir syk, for viruset sørger for at vi for eksempel hoster, kaster opp eller får diaré. Og på den måten klarer viruset å komme seg over til neste kropp og gjøre det samme der. Skolen den er stengt for at vi ikke skal spre smitte. En annen ting som hjelper for å ikke spre smitte, det er å vaske hendene godt. Men hvorfor hjelper det å vaske hendene? Da skal vi gjøre et forsøk som viser noe om det da. Dette forsøket her, så trenger du en skål, du trenger vann, du trenger litt grann vann. Du trenger pepper, og så trenger du håndsåpe. Og hvis du vil være med oss og gjennomføre forsøket, så kan du trykke på pause, og så spør du en voksen om de kan hjelpe deg å finne de tingene her. Da kan det hende at du har fått hjelp til å hente deg til en skål, litt vatten, og så kan det hende at du har fått hente deg til litt pepper, og så håndsåpe. Da tømmer vi vatten opp i skåla, og så leker vi at vattnet, overflata på vattnet, det kan være et bord, eller det kan være en dør, det kan være en skapdør, Og så på den skapdøra, eller på den overflata, der er det noen virus. Det er mye virus på den overflata, på det bordet, på den døra. Eller på den skapdøra er det mye virus som har brukt på hendene her. Skal vi se. Sånn. Her er det mye virus. På den. Ser dere? Det er en skapdøra som jeg skal borti. Og jeg har ikke vasket fingrene mine, og hva tror dere skjer med virusen da, når jeg kommer og skal ta på skapdøra? Den blir med meg opp. Den blir på handa mi, virusen blir med på handa. Men hvis jeg da er flink til å vaske fingrene mine, og hvis jeg da bruker såpe når jeg vasker fingrene, skal vi se hva som skjer. Var det med noe virus opp da? Nei. Da forsvant den bort, og det er derfor det er så viktig å vaske hendene sine med såpe for å unngå å bli smittet.
Og da kommer det en sang ifra noen unger i Bergen. Husk å vaske hendene når du har vært ute. Du må vaske hendene før du spiser. Husk å vaske hendene etter du har vært på do. Så skal vi ha en liten quiz, og du skal svare riktig eller gæli. Nummer 1. Hvis hendene ser rene ut, trenger vi ikke å vaske dem. Nummer 2. Vi bør vaske hendene før vi spiser, etter å ha vært på do og etter at vi har vært ut. Nummer 3. Vi bør hoste, nys i et papir eller i armkroken. Og du skal svare riktig eller gæli. Og så skal du sende svarene til kontaktlæreren i løpet av fredagen da. Vil du vite mer om virus, så gå inn på Salaby, lær om virus. Det var alt for i dag på hjemmeskolen. Og da takker jeg for i dag, ja, og så ønsker jeg deg en riktig god helg.